Hei og velkommen til sånn hårflettevideo-aktig greie. Ja, jeg skal ha sånn her sideflette på den siden der hvor det er minst hår. Sånn andre siden, jeg pleier liksom å ha den her. Da har jeg funnet ut at det blir litt rart, så jeg skal prøve å få den her. For det blir kanskje litt fint så håper jeg. Da bare starter jeg med å ta en kam med veldig stor mellomrom. Ulta. Greier gjennom håret mitt. Kan jeg selvfølgelig bruke børste, men jeg gjør det bare da det er ordentlig krønt. Da bruker jeg denne, som man kan kjøpe på eBay og i London. Tangle Teaser. Sånn, det er viktig å låse. Så tar jeg absolutt alt håret på denne siden her. Oi. Så blir det litt feilagget. Her. Alt håret skal til og med så lar jeg den her sånn. Og da plater jeg jo egentlig våte hendene mine, for det er enklere. Våte hendene mine. Fukte kanskje. Ja. Da er liksom fukte hender. Skal flette. Det var faktisk helt perfekt å ha den opp på den lysgreia der. Det er perfekt. Ja. Da bare starter jeg med å ta 3 sånne seksjoner. Denne videoen er allerede snart 4 minutter. Da pleier jeg liksom ikke å flette sånn her. Ja. Det er veldig bra hvis du har litt fuktig hår, for eksempel. Nettopp å dusje det så vidt. Så det nesten ikke er akkurat ikke tørt, ordentlig tørt. Ellers kan du ta for eksempel litt sånn der balsamspray, dry shampoo fra Proffs for eksempel, jeg vet ikke. Så bare fletter du. Det er liksom løs. Det er bare fint. Så tar du litt sånn hvit, litt tykk stryk. Den må ikke være hvit. Det spørs.
Sånn. Så kan, hvis du vil pynte litt, så kan du for eksempel ta en blomst eller en sløyfe. Ikke så liten sløyfe, så tar jeg planter den. Hva er det snakker om her? Vi skal plante. Ja, ta i her da, så blir det litt sånn der er fin, vet du. Ja. Noe sånt. Litt sånn her. Da er det litt sånn søt look. Ja vel, da vet dere det. Sånn. Den faller bakover. Ja, da vet dere det. Greit. Ha det. Hei.